Hva heter du? Maj-Helen. Hvordan har turen din vært så langt? Tungt for det bakglatte ski, men det er jo fint da. Hva er det du har under skia? Nå har jeg lilla. Hvordan tror du det kommer til å gå videre nå? Nå går det vel greit en stund, men så spørs du når vi kommer til Kvarstad og skal opp Midtfjellet da. Hvorfor har du valgt å gå Birken? Bare noen ting man har hatt lyst til lenge. Birken er liksom sånn her nasjonal avstand man må gå. Hva synes du er flott med Birken? Natur og folkelivet og at man har en sånn, har et mål i løpet av året da, å gå det her. Og 40. Hva heter du? Frode Pedersen heter jeg. Hvordan har turen din vært så langt? Det skal være helt ærlig, så det er en hyggelig opplevelse, men det er litt utfordring med smøring. Så skjedde din er ikke så veldig bra? Det ble ikke veldig bra, altså. Men nå bor jeg i Østfold, så for meg så er jeg bare glad for å se snøen, jeg. Hvordan tror du turen blir over fjellet? Du, jeg tenker kjempepositivt, så jeg tror det blir... Jeg bare gleder meg til å komme til mål. Hvorfor velger du over Birken? 41-27. En utfordring. Tusen takk.